Men det är min skill att mamma min gav mig bort. Kim sa det? Det är bara tull, vet du. Mamman din, hun hade lite vanskelig när hon var ung, så kunde hun inte ta vare på dig. Så måtte noen andre gjøre det. Det kan godt være at hun har det bra nå, sant? Tenk på det. Du har bodd like lenge i Colombia som i Norge, du. Ikke det litt fint å tenke på? Du har en mamma her. Vil du ikke ha meg mer?